Hei! Norske tradisjoner I julen. I have a lot of Norwegian traditions to share with you today. Not fancy and lutefisk kind of things, but more like general December things. Vi spiser mye klementiner. Mange klementiner. Last time I went to the store, I bought like 2 kilos. And we eat these a lot. Like, I think many people eat like 8 of these a day. I eat about 2-ish, 3 maybe, every day during December because it's like the Christmas fruit. Barna feirer ofte nissefest I barnehagen og spiser grøt. Risengrynsgrøt. Det veldig vanlig å lage pepperkaker. Jeg har allerede baka pepperkaker. Mange lager flere sorter småkaker. These are just some of the pictures that was on my Facebook or Instagram the same week that I filmed this. People bake. Det har ikke jeg tid til. Det veldig vanlig å ha en favoritt julebrus. Alle må ha en favoritt julebrus. Det alltid krangler om hvilken julebrus som den beste. Min favoritt julebrus grans julebrus. Bilde. God jul! God norsk jul!